Hei, jeg heter Bjørn. Nå skal vi snakke litt om skyteliner. Skyteliner et ledd vi bruker mellom backing og skyteklump for å gjøre en komplett flueline. Det finnes to forskjellige hovedtyper skyteliner. Du har en monoskyteline som helt glatt, og du har en coated skyteline som mer lik en flueline. En coated skyteline gjerne flytende og litt enklere å betjene, men bygger litt mer plass på snella, som gjør at du får mindre plass til backing. En monoskyteline bygger mindre plass på snella, sånn at du får plass til mer backing. Jeg vil anbefale deg til enhåndstenger og det lettere fisket, tykkelsene 20 pund og 25 pund. Til alt det tyngre fisket så vil jeg anbefale 30 pund og oppover. Hvis du trenger flere råd, ta gjerne kontakt med oss på kundesenteret, eller kom innom oss i butikken. Hvis ikke, skitt fisket.